Fahrraum. Ja. Da gehen wir auf den Weg zum Vatikan. Wir haben Tag der. I denne gata her så ligger den syk gode gelatoen som vi spiste en annen dag. Veldig fin utsikt. Veldig slitsomt å gå opp. Veldig mange smale forsøker rundt i sirkel og sirkel. Men jeg som blir veldig forsvimmel, så... Så her ser vi områder over Vatikanet. Og alle de bygningene her også er jo inn forbi Vatikanet. Sånt det? Mhm. Der kan du se ut som det bor vanlige folk, faktisk. Oi, se der. Egen foss her inne. Men nå vi på vei tilbake til hotellet og karne. Vi slitne. Det tar på å gå og stå så mye. Nå det slapp av litt igjen. Før i dag var det ganske mye sol, nå det ble ganske godt. Nå tenkte vi at vi skulle ha en gelato på det stedet som vi viste tidligere. Og der kan en se inn mens de lager. Se på at de lager gelato. Så da er det ikke noe sånn ferdigprodusert greier. Det er deres egne oppskrifter.
Og det er litt nice. For det smaker ekstra godt. Her inne. Jeg skal bare vise seg her. Her kan en se på. Ikke lage det. Det var det ingen som stod og lagt akkurat nå. Kube med sjokolade. På isen vår. Jeg valgte en rosmarin og honning is. Og sitron, tror jeg det var. De tre i den lyse. Og så spurte jeg hva som passet til. Og så sa han at den kaffen var veldig god til. Så det har jeg prøvd, og Bjørnar prøver pistasje, den er dødsgod, det smakte jeg sist. Og en sånn mandel. Fiken, mandel og ricotta. Da er vi på vei ut døra igjen. For å spise middag. Og i dag har vi bestemt oss for å gjøre det enkelt, for vi egentlig ikke ser det som det. Så i dag blir det egentlig bare ost og vin og kanskje litt salami. Prosciutto. Vi er ikke så sultne akkurat nå, fordi vi har stappet i oss med sno på hotellrommet. Lolle, hvorfor ikke? Vi har spist focaccia. Så, vi får se hva det blir til. Nå har vi byttet sted for å spise en dessert. Det er bare vin her selv. Det er sykt mye vin. Nå har jeg fått eplekake med mascarpone krem. Jeg har fått crème brûlée med noe pistasje og nougat.